Sentralmål og begynner med sentralmålene, og det gjennomsnitt, typetall og median. Vi begynner med gjennomsnitt. Hvis du skal ta gjennomsnitt av disse tallene her, vi skriver de som tallene som står i. Nå gjør det bare sånn. Bare karakterene her, ikke sant? Skal vi ta snitt av de karakterene her? Hvordan gjør vi det da? Ja, du vet det, Mathilda? Nei, du må legge sammen alt. Den er viktig. Og da, det trenger vi egentlig ikke data til, men jeg bare viser det nå hvis vi legger sammen alle de der. Ja. Jo, vi summerer, det er helt riktig. Vi kunne jo bare summert. Nå har jeg lagt sammen alle de, og så deler jeg på antallet. Den delt på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Den delt på 10. Da finner du snittet 4. Ja, men da har det bare manglet treen kanskje til slutt, eller? Nei, men da er det noe annet det mangler. Da har dere kanskje ikke lagt de sammen alle. Dere kan selvfølgelig summere, bare be å summere noen tall. De tallene her, for eksempel. Men nå er det, kan vi ta sånn, og så legge sammen. 43, og så er snittet 4,3 fordi vi tar 4,3. 43 delt på 10. Den cellen delt på 10. Det er den vanlige, snittet er 4,3. Det er den vanlige måten å gjøre det på, hvis vi har få tall. Men nå skal vi jobbe med mange tall, og vi skal sette det opp i et sånt. Hvis du har mange tall, sånn som i oppgave 3.11, for eksempel, så kan vi også legge det sammen for all det. Men da skal vi samle det sånn som vi har gjort tidligere, karakter. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er mulig å få alle de karakterene. Og frekvensen er altså 2 som fikk 1, 5 som fikk 2, 8 som fikk 3, 7 som fikk 4, 4 og 1. Dette må dere skrive ned, ja. Der har du tabellen. Med 2 stykker fikk 1, 5 fikk 2, og så videre og så videre. Og da skal vi legge sammen alle karakterene. Og da kunne vi begynt sånn, ikke sant? 1 pluss 1 pluss 2 pluss 2 pluss 2 pluss 2 pluss 2. Er dere med? Pluss 3 pluss 3 pluss. Altså, det blir masse sånn sitte og klikke, det gidder vi ikke. Så i stedet for så gjør vi selvfølgelig sånn, vi tar det var en, nei, to stykker som fikk en. Da må vi ta den, gange den. Her ble det. Skjedde noe feil. Jeg vet ikke hva det var som skjedde. Jeg har begynt å se ikke det tastaturen når det er så mørkt. Ja, pang. Nå ble det pang. Men dere må forstå den overgangen at vi ganger disse tallene sammen, ikke sant? Fordi at det er, når det er 5 stykker som har fått 2, så tar vi 2 ganger 5. Og det gjør vi med alle de tallene. Ja, du tar, nei, du tar jo alle, den ganger den, og den ganger den, den ganger den, og den ganger den. Ned igjennom. Det betyr bare at du gjør det med den første, ikke sant? Og så drar du ned. Sånn, og drar de ned. Da
kan vi summere både hvor mange deltakere det var i klassen, hvor mange elever det er, og vi kan summere summen av alle karakterene, for det er det vi har nå. Dette er summen av alle karakterene. Da får du gjennomsnitt. Det er lik. Summen av alle karakterene, delt på antall elever. Pang! Oi. Vi fikk et snitt på 3,3. Nei. Så vi må summere her både antall elever, det har vi der. Det var to som fikk en og fem og så videre. Og så må vi summere alle karakterene. For det er det vi har gjort i den kolonnen, vi har summert alle karakterene. Og da får vi det. Noen liker å lage en sånn strek her oppe. Nei, det fant vi ikke noe. Sånn kanskje. Skjønte du ikke? Jo, hvis du summerer de, og så summerer du de. Hæ? Jo, og så tar vi snittet. Da må vi jo gjøre det vi gjorde i stad. Da tar vi, ja. Snittet tar vi jo summen av alle karakterene, for det er summen av alle karakterene, og deler det på antall elever som deltar. 27 elever, ja. Ja? Nei? Her? Nei, da må vi ta, da må du ta, skal du se. Den gange den gang. Og så drar du de ned til den siste karakteren, 6. Okay. Neste vi da må gjøre, det er å skrive typetall. Typetallet i denne undersøkelsen, eller i, ja, i denne undersøkelsen er 3. Ferdig. Nei, 3. Ja! For typetall er det letteste av alle de som tar noe med. Og det bruker vi av personen. Og det er alt av alle de helsemene som viser dette tall. Den bruker vi når vi vil vite, eller den viser egentlig hvilket tall er det mest av. Og da ser dere den der med 8, frekvens 8, det er flest treere i undersøkelsen. Derfor så er det 3 som er typetallet. Ingen er utregning eller noen ting, det er bare å skrive tallet 3. Nei, der er det 7. Så 8, frekvens 8 der på 3'en, det gir at den vil også ha et høyest søyle, ikke sant? Den med flest, eller den det er flest av. Den verdien med høyest søyle, og så videre, og så videre. Så det er 8 av den. Median. Nei, den vet vi ikke enda. Det kan, jo. Det kan gå til, du er inne på noe, det vet ikke jeg. Det har du tenkt på med det, men... Median, det midterste tallet. Ja, og av og til så kan du se det, for du ser at ja, det blir sikkert det der. Hvordan er det vi skal gjøre det som... Nei, ja, det kan vi ha. Det var ikke noe. Men... Ja, men vi kan ikke, vi må, dere skal lære å regne det ut, for det er en litt sånn sak å lære å regne det ut, for det må vi. Men vi skal ta den tabellen, ta utgangspunkt i det. Vanligvis, hvis vi skriver på papir, så skriver vi bare at du får 1, 1, 2, 2, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 3, 3, og så videre sånn, opp igjennom. Legger ikke sammen, men du bare skriver alle tallene oppover. Og så må du begynne, kan du bare sånn, jeg vet ikke, det er sikkert feil nå, men også 6 der til slutt.
Så må en begynne å ta vekk, og så må en finne bare det midterste tallet, og i dette tilfellet så er nok det 3, ikke sant? Det tallet som står i midten. Da er det 13 tall på høyre siden, og 13 tall på venstre siden. Men på PC eller her, og sånn som vi skal gjøre det nå, fordi at ofte så får du så vanvittig mange tall, at vi må bruke denne tabellen, karakter og frekvens. Så vi må ta den. Og så må vi finne summen. Ja, nå gikk det fort. Ja. Vi skal finne ut av det nå. Ja, vi skal finne ut av det. Hæ? Det som vi, måten vi løser det på, nå er dette 27 tall, og det er jo ikke så mye vi kan skrive det opp, men det tar litt lang tid når vi allerede har tabellen der. Det vi gjør da, det er at vi tar, følg med nå, for dette må dere kunne, 28 delt på 2. Og vi kan ikke dele elever i 2. Hvis vi tar 27 delt på 2, så får vi 13,5. Men det finnes ikke. Så hvis det er oddetall, så må du legge til 1, altså 28, og så må du dele på 2 for å finne midten. Og nei, du må ta 28 delt på 2. Og da må du ta altså. Hvordan skal vi da finne nummer 14? Det gjør vi ved å finne kumulativ frekvens. Ja, nå sa jeg det forresten, jeg burde jo egentlig spurt dere. Men dere kan det, finne kumulativ frekvens. For det er eneste måten å finne, hvor finner vi elev nummer 14? Her er det 2. Her er det 5 pluss 2. Og så må vi dra det nedover. Skal jeg bare vise dette, så skal vi ta det. Hvis her, da får vi 27, ikke sant? Og når vi deler på 2, så finner vi elev nummer 14. Finner vi da, den der går opp til 7. Den går fra elev nummer 8 og opp til 15. Det betyr at her er altså medianen. Ja. Hva jeg holder på med nå? Ja, fordi at jeg spør, når vi sier 27, så tar jeg 28 delt på 2 for å finne midten i dette. Medianen har vi ikke funnet enda. Hvordan jeg fant den? Ja, det tar jeg ved å ta den pluss den. Ja, begynner alltid med 2, for det er 2 som har fått 1. Unnskyld, Janne. Kom igjen. Ja, da er det jo 7 elever. Så se, for da, når du da deler på 2, så kan du finne den midterste eleven. Sant? Ja, du begynner alltid med den første, liksom. Det er bare de to første der. Jo, men ikke fra toeren, men fra syveren kan du, den nummer 2 der, kan du dra ned. Da får du riktig tall. Ja, men det skal jeg bare vise, så tar vi av opptaket, og så kan jeg vise dere. Når du da får 27 som sum, så må du ta 28 delt på, 14, nei, delt på 2. Ja. Nei, da skal du bare beholde. Da er det greit. Fordi at du klarer ikke å, du kan dele i 2, men da får du, når det snakker om personer nå, så kan vi ikke dele en person i 2. Så partall, da deler du bare på 2, og så er du ferdig med det. Elev nummer 14 er inne her.
Det betyr at medianen er 3. Det kan jeg. Jeg skal vise det. Fordi det jeg gjør, det er jo derfor, det er noe vi får bruk for kumulativ frekvens. For nå skal jeg se hvor er midten henne i dette. Jo, den midten finner jeg jo ved å ta 28 nå og dele på 2, da finner jeg elev nummer 14. Og elev nummer 14, den er ikke der og ikke der, men den må jo være i det neste trinnet, nemlig der. Fordi når du stiller de opp ved siden av hverandre, da, så står det 2 elever først som har fått 1, og så står de 5 neste som har fått 2, og så står de 8 neste der igjen, og det er elev nummer 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 og 15. Og 14 er det tallet vi er ute etter, da får du karakteren 3, fordi 14 står inni her. Nei. For den går bare fra 16, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Og den går 23, 24, 25, 26, og den er bare 27. Så det betyr at vi har funnet det midterste tallet ved å ta 14, eller finne hvor elev nummer 14 står, og det gjør han der inne i og har karakteren 3. Da gir vi oss med ordet.